Ja, hva skal du gjøre med den? Ja, for det er så rolig, sånn. Det er ikke skulle hatt noe mer av det til tilbudspapiret. Ja, altså, er det tomt der, så er det tomt. Jeg må jo få lov til å kjøpe mer hvis jeg trenger det. Nei. Så det må jo være noe på lager eller noe sånt. Nei, det er tomt. Jaha, det vet du. Gørel. Beklager, det er tomt. Falske reklame? Et simpelt triks? Lure oss stamkunder her? Takk skal dere faen meg ha. Hjemme hos oss, barnebarnet og hunden, begge to sprang etter garnet, vet du, for det lukta sånn hull. Skulle vært med, vet du, og sett den. Storoksen er skjøyt. Det rista i bakken når han datt. Få lage litt av det der rørte tyttebaserte te, da, som du er så god på. Ble elgsteig på søndag. Ja, det ble vel det. Bare vent og se. Ligger nok en god jaktkompis til bestefaren sin inni der, tenker jeg. Selv om du skal være en jente. Ja, denne butikken, den driver seg ikke selv. Så jeg går og skifter. Men jeg ble så engasjert der, for de snakket om de der nye melkemaskinerne, sant? Ja, ja. Ja. Og da bare satte jeg jo bare og strikte, og plutselig hadde jeg glemt å felle av i to hele runder. Men du, se på denne Amalie-genseren her. Den skal ikke felle før helt slutt. Men se, så blir det ikke flere fint. Har du fått inn siste utgave av håndheklede kurver og andre bæreredskaper du kan hekle selv? Siden i går? Ja. Nei. Nei? Nei. Men det skal komme et hver uke? Altså, de kommer annen hver uke, de bladene. Ja, men altså, de skal... Jeg går og ser. Altså, det kan jo være at det, på en måte, at det er bak her et sted, ikke sant? Du, ta... Oi, seriøst, ta så kutt ut det der. Jeg vet ikke... Altså, jeg synes at det er veldig rart at dere har et blad som kommer ut hver uke, og så får dere det inn bare annen hver uke. Hva skjer med de utgavene som er innimellom, da? En dag skal vi vekk herfra. Vær så god, jenta mi. Vær så god.
Dette er babyen. Apropos hatt. Det blir ikke fest uten litt partyhatt. Sier denne har jeg lagt med luftmasker under. Og disse her har jeg brukt en skikkelig masse. Åpnet da, Silje Mor. Se så fine kago blei. Så har vi kronen på verket. Åh. Jegeren til morfaren sin. Så skal man kake. Og sende pakken, ja. Og så den. Her er fest. Se til hvor man tar på. Smil litt på deg, jenta mine. Dagen din. Du har ikke en cake. Hysj! Det der, det låter som kallet en brunstig rådebok. Nå er det nok! Ikke et minutt lenger denne drittbygda! Silje, det der vet du er feil. Da så hold kjeft! Men seriøst? Ja, seriøst! Legg verdisagen oppi der. Ja, smykker, klokker, ringer. Det der armbåndet der, det vil jeg ha. Oppgjøret. Og nå da? Du kommer deg ingen vei, du vet du. Nøklene til pick-upen.